Det er viktig fordi at alternativet til å ha en fremtidsfullmakt, det er å være underlagt offentlig vergemål. Hjertelig velkommen til en ny episode av Skue TV, og i dag så er vi så heldige å ha fått besøk av advokatene Dahl og Valle. Velkommen til oss, og velkommen til deg, Trine Hamborg Dahl, og til Camilla Valle. Tusen takk, takk for det. Så fint at dere hadde lyst til å være med i Skue TV. Veldig hyggelig at vi fikk være med. Tema i dag, det er noe som jeg ikke er helt familiær med. Det er altså rett og slett fremtidsfullmakter, et begrep jeg har hørt, men jeg kan ikke så mye om det. Og Camilla, hva er en fremtidsfullmakt? En fremtidsfullmakt, det er et alternativ til vergemål. Det er, som navnet sier, en fullmakt som er ment å ha fremtidsvirkning, og som først trer i kraft på et tidspunkt hvor fullmaktsgiver ikke lenger er i stand til å vareta egne interesser. Det er et dokument hvor man kan styre økonomisk og personlig forhold, og man kan bestemme at en person man er trygg på og stole på skal ivareta sine interesser på en viss måte når man ikke lenger kan det selv. Hvorfor er dette viktig, Trine, å ha i orden? Det er viktig fordi at alternativet til å ha en fremtidsfullmakt, det er å være underlagt offentlig vergemål. Og det kan fungere veldig godt det, å få oppnevnt en verge. Men vi ser også at det er jo en del begrensninger i hva en verge kan gjøre for deg. Og hva, en del ting må søkes til statsforvalteren for å få gjennomføre. Det er en prosess som tar lang tid, og i en del tilfeller så vil ikke statsforvalteren samtykke til de disposisjonene som er ønskelig å få gjennomført. Så med en fremtidsfullmakt så har du muligheten til å få litt mer, ja, mulighet til å bestemme over økonomien din og livet ditt enn hvis du har underlagt offentlig vergemål. Og så tenker vi at det er jo også veldig fint for de som er nært pårørende å ha et dokument hvor fullmaktsgiveren har gitt uttrykk for hva som er viktig for den, og hvordan den ønsker å ha det, både når det gjelder økonomien sin, men også andre personlige ting, da, hvordan det skal organiseres. Mm. Camilla, hvem er det som trenger en fremtidsfullmakt? Mange flere enn man gjerne skulle tro. Altså, vi ser jo ofte at de som henvender seg til oss er primært de eldre som begynner å planlegge alderdommen og tenke litt på at nå nærmer det seg en situasjon hvor man kanskje kan være uheldig å komme på institusjon, eller man ikke lenger kan ivareta seg selv, og da kommer de for å få en fremtidsfullmakt. Men vi ser jo at det kan være anbefalt at langt flere også vurderer å få et slikt dokument. Det er en enkel forsikring på, altså det kan skje ting, man kan bli syk, man kan være utsatt for en ulykke selv om man er forholdsvis ung, og da får man en mulighet til å ha kontroll på hva som skjer etter det skulle skje, da, og hvordan man skal regulere disse forholdene som kan reguleres i en fremtidsfullmakt. Nå har vi fått et overordnet, holdt på å si, begrep og en overordnet innføring i hva fremtidsfullmakt faktisk er. Og vi skjønner jo da at dette her gjelder langt flere enn de som for eksempel kanskje har passert 76-77 år. Og hvis du er interessert i å høre litt mer om detaljene i en fremtidsfullmakt, så følg med. Vi har jo da besøk av advokatene Trine og Camilla, og vi har fremtidsfullmakter som tema i dagens episode av Skue TV. Og, Trine, hva er det som kan reguleres i en fremtidsfullmakt? Mm. Det du kan regulere, det er både økonomiske og personlige forhold. Og de økonomiske forholdene kan være typisk sånn kjøp og salg av for eksempel fast eiendom eller andre eiendeler, biler for eksempel. Det kan også være å disponere over bankkonti og den type ting, administrere det å betale utgifter, betale gjeld, og det kan, ja, det kan egentlig være alt som har med økonomien din å gjøre, da, rett og slett. Og så har du de mer personlige forholdene som er litt mer sånn, det kan være egentlig alt som ikke er økonomi. For eksempel, hvor vil du bo? Vil man bo lengst mulig hjemme for å slippe å komme på institusjon, og heller få for eksempel hjelp i hjemmet, så kan man ytre ønske om det i en fremtidsfullmakt.
Og man kan også for eksempel ytre ønske om å bli tatt med på kulturelle arrangementer, og det er mange sånne ting man, vi ser at folk ønsker å regulere litt. Da. Så det handler egentlig om hvordan, hvordan du ønsker at livet ditt skal være i en fase hvor du ikke lenger klarer å ta vare på deg selv? Rett og slett, det er liksom en fase hvor du egentlig ikke blir hørt helt lenger, og da er det godt å kunne gi tydelig uttrykk for det i, på en tid som du faktisk blir hørt på. Da. Men Camilla, hvordan gjøres dette her i praksis? Altså, for meg når jeg hører om vergemål, jeg hører om statsforvalter, dette her skummelt for oss lekfolk. Hva gjør man hvis man ønsker å lage til en fremtidsfullmakt? Altså en fremtidsfullmakt er i prinsippet noe man kan lage selv. Det finnes mange maler der ute, gratis tilgjengelig, som mange velger å laste ned og rett og slett bruke. Men så er det som Trine har vært inne på, det er veldig mye man kan regulere i disse fullmaktene, og veldig mange forhold man bør ha tenkt igjennom. Sånn at det ofte så anbefaler vi at man oppsøker juridisk bistand og får... Enten om man får hjelp til å lage selve fullmakten, eller om man bare får noen tips til hva som bør tenkes på. I tillegg til dette med hva som kan reguleres, så er det også vergemålsloven veldig strenge formkrav til disse fremtidsfullmaktene, og man ser jo at konsekvensene ved at den enten blir kjent ugyldig, eller at man har glemt å regulere viktige forhold, det kan bli ganske, de kan bli ganske store. Og derfor så er det å anbefale at man tar og gjør grundig avsjekk, og i mange tilfeller også oppsøker en advokat. Det høres ut som det er veldig betryggende å få fagfolk til å se på ting. Man bestiller jo ofte en snekker hvis det noen snekkering man ikke får til, og det kan hende det gjelder også på juridiske spørsmål opplagt. Jeg tenker, Trine, vi har jo snakket litt om... Man trenger ikke å vente til man 77, eller 79, eller 81 og gjøre dette her... Hvis programlederen får lov til å blottlegge seg selv litt, altså, jeg er da 49 år, har to unger, en sønn på 23 og en på 20, jeg har en enebolig, jeg har en hytte, og jeg har noen sparepenger i banken, jeg har noen aksjer, og så har jeg et par biler. Men jeg føler meg jo ganske bra da, her jeg står, altså, jeg har jo ikke tenkt denne tanken her, men er jeg en fremtidsfullmakt-case? Ja, altså, la oss håpe du ikke får behov for det med det første, for all del. Men jeg tenker at det kan være lurt å planlegge for det, da, hvis det verste skulle inntreffe med ulykke eller sykdom. Og du har fast eiendom, du har biler som du kanskje har en tanke for, og du har også verdipapirer. Og hvordan, jeg tenker kanskje at du har noen tanker om hvordan du skulle ønske at det ble forvaltet hvis du nå skulle skje deg noe som setter deg helt ut av spill allerede nå, da. Merker dere noen pågang på fremtidsfullmakter om dagen? Er det hot på markedet for advokatene? Det har jo vært en del nå i det siste, og de siste årene så har det jo vært veldig mye medieskriverier om at få deg en fremtidsfullmakt nå før det er for sent. Og det er jo noe som skrives mye om, og det skremmes litt uten at folk egentlig helt vet hva det er. Sånn at det er mange som kontakter oss for å undersøke litt hva det er for noe faktisk, ja. Og det ender ofte med at de ønsker å skrive det også. Høres kjempesmart ut. Når jeg hører dere snakker, så får jeg som ufaglært på området litt følelsen av, er dette det samme som et testament, eller? Nei, det er det ikke, og det er ganske viktig å få klarhet i også, fordi at testamentet det er, på en måte, det er et dokument som gir anvisning på en fordeling ved et arvefall, altså da er du død, altså på et tidspunkt hvor man går bort da, mens fremtidsfullmakten handler om et helt annet stadie, da er du fortsatt i livet, men du er ikke i stand til å ivareta deg selv på samme måte som tidligere. Så det er to helt forskjellige faser da, disse to dokumentene regulerer. Vi er veldig glade for at dere to har øst av kunnskapen rundt fremtidsfullmakter i SkueTV, og vi håper også dere som har sett på har fått et innblikk i hva det handler om og hva det kan brukes til. Vi skal gjøre et ganske dramatisk sceneskifte i neste episode av SkueTV, for da skal vi snakke om fysisk trening. Vi begynner å nærme oss sommeren, og det er på tide å komme seg i ship shape til badebuksesesongen starter. Gjest i neste episode er ingen ringere enn Mats Kagestad.